til en ny video. I dagens video så skal jeg vise deg hva jeg fikk til julegaver 2021. Jeg skal si det som alle andre sier, dette er ikke en skrytevideo. Jeg gjør det ikke for å skryte. Jeg gjør det fordi jeg synes det er gøy å se på det selv. Og for noen vil det her være mye, for noen vil det her sikkert være lite. Så ja, tusen takk for alt jeg har fått. Så la oss egentlig bare sette i gang. Så det første jeg tenkte å vise hva jeg fikk, var en av de store gavene. Og det var denne her sekken, en douchebag-sekk, i en sånn typ beige farge. Den er sinnssykt praktisk og har en lomme bakpå. Og en lokk på toppen man kan putte ulike ting i. Så det første jeg kan begynne med er en body lotion som jeg fikk av en venninne fra Camilla Feel. Det er en utrolig god som skal gi litt sånn glød og glittre litt på huden. Så fikk jeg også denne her i julesokken. Jeg elsker de her fra The Body Shop. Utrolig gode og ordentlig god form. Og så lukter de ikke plastikk. De har en sånn nydelig duft. Jeg fikk også en ganske, hva skal man si, luksuriøs shampoo. Som er fra Kerastase Paris. Jeg er litt usikker på hvordan det uttales. Jeg fikk også et, hva heter det, sånn foot bubble bath. Sånne tabletter, holdt jeg på å si, som skal skumme opp i vannet som en badebombe. Jeg fikk også to sånne fotmasker, som er sånn fuktighetsgivende. Videre så fikk jeg den her råkule, eller dritfine morgenkoppen her fra Princess, og det trengte jeg, fordi den morgenkoppen jeg har går til armene mine hit. Så det her var så sinnssykt bra gave. Så pleier vi å få litt sånn, hva skal man si, nødvendige ting i hverdagen, så det jeg også fikk var denne sykkelpumpen her. Så ja, det er jo alltid nødvendig. Videre så fikk jeg også to sykkellyser som man kan putte på styret og ha når man sykler. Av en venninne så fikk jeg også noe jeg bare elsker. Det her er dette Rituals-settet her, som inneholder shower gel, body scrub og body cream. Og det er liksom det beste jeg kunne fått. Det her er så sinnssykt god gave, og jeg bare elsker det. Jeg fikk også med noe godteri og noe greier med denne gaven. Så fikk jeg selvfølgelig, som alle andre gjør, fikk jeg et par sokker, men disse sokkene har jeg bare faktisk ønsket meg. Det er to par Nike-sokker i hvit og svart, som jeg bare synes er utrolig fine og dritgod på foten. Ikke minst sitter ordentlig godt rundt hele foten. Så fikk jeg det her fra en venninne. Det var oppi her så var det litt godteri, men også en mascara fra L'Oréal Paris. Den har jeg aldri sett før. Jeg tenker bare å åpne den og se hvordan den ser ut. Har en veldig liten børste, noe som er fint å ha på de nedre vippene. Og jeg tror den gir en ganske naturlig øyevippe-look. Jeg tror den gir mer lengde enn det den gir volum. Jeg fikk også to innebandyballer oppi her. De er helt plaine innebandyballer som jeg alltid har bruk for. Så det var veldig, veldig smart gave. Videre av en venninne så fikk jeg også en hel pakke med masse forskjellige neglelakker fra Depend i alle mulige farger. Jeg fikk alt fra blå og rød, og jeg prøvde å lakke neglene mine før julaften, men alle fargene mine hadde tørka ut, så det her trengte jeg veldig. Så fikk jeg et par hårprodukter. Jeg fikk en hårmaske fra L'Oréal Paris sin Dream Length. Så det ble veldig kult å prøve den. Jeg elsker jo lukta på den nå. Så fikk jeg også fra Fab Hair en dry shampoo, som jeg alltid har bruk for. Jeg kastet min siste, som var så lite igjen. Vanligvis så bruker jeg Batiste, men jeg tror at den her er sikkert helt super. Så fikk jeg også en hair mousse. Aldri brukt før egentlig, men jeg tror det egentlig kan være litt kul. Det er for å style håret, og det stinner ikke, eller levner noe sånn stikke greier da. Oi!
Jeg sprayer litt opp i den boksen. Sånn blir skummet. Videre så fikk jeg også noe faktisk jeg trenger, og det er en termometermåler. Der jeg setter den her utenfor vinduet, så måler den både hvor varmt det er inni rommet og hvor kaldt det er ute. Slik at ja, jeg kan forberede meg litt av slekker og sjekke hvor mange grader det er ute. Fordi jeg må jo alltid gå ned til bussplassen for å dra til skolen. Så da er det ganske kjekt å vite hvor mye jeg må kle på meg. Så fikk jeg et par hansker. Svarte, veldig gode hansker. Jeg er litt usikker på hvilket merke det er. Bare RT, og de var dritgode. Satt ordentlig godt på hendene. Ordentlig fleece og veldig, veldig god. I samme pakke så fikk jeg også denne her, så man bare kan... Jeg skal prøve den. Ta håret sitt oppi. Man kan liksom snurre håret sitt sånn. Så kan man kneppe den bak, for den har en sånn knapp her. Så skal den stå sånn. Ganske genialt faktisk. Jeg er ganske sikker på at de selger det her på normal også. Så hvis du ønsker det samme, så kjøp det på normal. I samme pakke så fikk jeg også en baby lips. Og det er så lenge siden jeg har hatt en baby lips. At... det lukta veldig godt da. Det var egentlig veldig koselig. Det fikk sånn minner tilbake fra sånn baby lips når alle hadde det. Jeg hadde tusenvis, og så hadde de sånn vinterkolleksjon og masse greier. I den samme pakka så fikk jeg også dette nydelige skjerfet her. Fra Basics heter det. Jeg vet ikke helt hvor man får kjøpt det. Men utrolig fin farge, og det kommer til å bli brukt mye av både meg og mamma, fordi vi er veldig glad i skjerf. Så fikk jeg også denne kammen her. Jeg er ikke veldig kamperson, men jeg vet at jeg kan garantert få brukt den på lillebroren min og sånn, så det er kjekt da. Videre så fikk jeg også et lite sett fra The Body Shop, som inneholder en shower cream eller shower gel, eller ja. Og en body butter i kokosnøtt, og jeg elsker kokosnøttlukten til The Body Shop, så den her var bare super. Jeg fikk også, hvor mange par er det? 3 par med sokker fra Puma, helt basic hvite med Puma-merket på toppen. Har ikke åpnet den enda, men jeg elsker jo hvite sokker og kan ikke få nok av hvite sokker uansett. Jeg fikk også en barberhøvel fra Gillette. Med noe sånn fleksibel all-around snurre-greie, som jeg egentlig aldri har prøvd, så det blir spennende. Jeg fikk også et gavekort på shoppingsenteret mitt her nede, men det står ikke hvor mye jeg har på det, så jeg må nesten gå ned på automaten og sjekke. Men jeg vil tro at det er rundt 150 kroner på det kortet, for det har jeg pleid å få vanligvis. Så har jeg fått et par nydelige øredobber. Som jeg tenkte å vise. Helt basic. Hva heter det? Stjerneøredobber. Som jeg ønsket meg. For jeg ønsket meg veldig sånn basic. For jeg har fått et hull til i øra. Og det er ikke lenge til jeg kan bytte øredobber. Og da kommer den her virkelig til å bli i bruk. Videre så fikk jeg et par til øredobber. Og det her er nok favorittene mine. Det er nemlig et par sånne lynøredobber, som er superfine. De er også veldig pleiene, og det er sinnssykt hva mamma får til. For jeg sa sånn, jeg ønsker meg sånne helt basic stjerne og hjerte og lynøredobber. Og så klarer jeg å finne det. Det er ganske sykt, for det var liksom akkurat det jeg tenkte på. Jeg fikk jo også en del sånn godteri. Mye av det er borte, men... Det har jeg i hvert fall fått i god del. Og så i julesokken så fikk jeg også litt sånn tusjer og penner og en sånn egen spesial lime-greie. Som du kan bare dra over, så kommer det lim, så det er ganske kjekk. Til en av mine hovedgaver som jeg bare ikke skjønner hvorfor jeg fikk. Altså jeg er så takknemlig for denne gaven. Det er AirPods. Altså... Når jeg åpnet denne gaven, så ble jeg så sinnssykt sjokka, fordi jeg har mistet et par med AirPods, liksom.
eller de blir stjelt. Og så tenkte jeg på sånn, nei, AirPods kan ikke jeg få i det hele tatt. Det er liksom, i hvert fall ikke når jeg fikk denne store douchebaggen her. Da tenkte jeg bare sånn, Og så fikk jeg de her, altså, du skulle hørt meg hvordan jeg skreik, eller liksom bare, nei, tuller du? Jeg trodde det ikke var sant, jeg trodde det lå noe annet her oppi, så jeg måtte dobbeltsjekke. Så det her er sånn sær super snill gave. Jeg hadde aldri forventet å få AirPods, og jeg får ikke det her hvert år, for å si det sånn, et par AirPods får man ikke hele tiden. Så det var en helt superfin gave, for å si det sånn. Jeg fikk også en del kort med penger og nyttårshilsener. Så det må jeg også bare ta med. Så fikk jeg også dette settet her som jeg går med nå. Et hvit joggesett fra Cubus. Jeg har allerede klart å grise litt på det, så unngå de flekkene her i midten. Men superfint, dritdeilig å ha på, og ja, det er en størrelse ekstra smål, men det er litt begge, men det går helt fint. Til slutt så fikk jeg også en vannkoker, men den ligger oppe, men jeg filmer den her. Og den har jeg brukt til å lage te og mye rart, for å koke opp vann tar ganske lang tid hvis du skal ta på en kjele. Så den har jeg fått så mye bruk for. Jeg har brukt den kanskje 5 ganger siden jul, og det her, jeg filmer det her dagen etter julaften, så det sier litt. Det er en liten praktisk vannkoker som jeg kan ta med videre i livet, måtte jeg på å si, for den er veldig lett, veldig enkel, bruker ikke mye plass, og så videre. Så det var alle julegavene jeg fikk i år. Jeg håper du likte videoen og ønsker å gi den en tommel opp. Eventuelt kommenter under hva dere fikk til julegave som dere ble mest fornøyde med. Og så setter jeg også veldig stor pris på om dere trykker på abonner-knappen, og om dere vil se min forrige video som var min julaften 2020. Så ses vi forhåpentligvis veldig snart. Ha det!